Publiken applåderar. Ja, kommer de och det är långt. Ja, Gravian som tar det kommer man upp i sin Hyundai. Och det blir tvättmattan. Pappa som ska vara med också. Det är
지갑을 버리고 그런 사람이 없어요. 들어 있어요? 오케이.
du gör något fel, då reagerar du. Tänk dig att se bakspegeln, där är Gunnar! Oj, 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 oj! Då ser du bara en hörn från mig! Det är en gång på en, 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 det är en gång på
Det bare prater etter, og sier hjertelig takk for alle de årene han har kjørt her på Lundhavn Stadion. Du, ja, Ståle! Her kommer dere sent som aldri. Og sender igjen, så her kommer han sent også. Han ser ikke fast til det her. Og kom ihåg också att den här, det blir prisutdelning direkt efter sista finalen sen. Det får ni inte missa. Ja. Du, Hansen, håller han på att göra uppvisningar? Ja, vilket bra. Har vi en scen här också? Jag går fram lite grann här. Så var det tre sekunder. Så tenkte jeg at den er meg ferdig med når jeg måtte porten, men du vet, det gikk jo bare et år der, så hadde du abstinens. Ja. Og da måtte vi finne denne, så vi kom inn etter vilje. Men hva synes du, hva er det siste løp vi kjører på denne arenaen? Her har du lagt mye fart og spenning i hvert fall. Ja, det er, jeg tenkte på det i går, når jeg kjørte ned bakken og jeg på tur hit, så tenkte jeg, nå er det siste løp vi kjører denne her, og da er det veldig trist. Ja, det er det. Du var alltid litt seier i start fra 40 år. Ikke alltid fra 40 år, men veldig ganske ofte. Du var en sånn opp... Thank you.
Nå skal det være kamp om en fisk og håndball! Nu när du säger det, det är så att nummer två här, ja, det är Pattinson. Pattinson, det är så mycket som inte har Det er kjentlig sånn at det er sikkert om han er borte med bil da, og legger leggen inn og greier, for det er jo, han er frisk bare. Jo, men det som du sier det, det koster vel en hundring eller to. Ja, faktisk er borte fra leggen da. Nei. Ja du, da står det en ny B-final, hvilken vil vi at vi ruller opp nå da? Ja, da vi har en B-final. Jævn O! Jævn S! S! Og hva blir det nå? Vinn oss! En gang til! Hold it!
etter noen kjørtimer. Ja, det er bare å legge igjen alt sammen. Låkris vil vi ha overalt, her jeg tror. Ikke låkris, Brynn. Du Thor! Det var en bra finale, Gud. Det var det, og... Det var det sånn. Over der, Ola Fredriksen, eller... Se Thor var jente, alle andre vi ser også, her kommer de. Det tett, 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 men du ser i går der grøpte på deg lite gangen her. Ja, men de holder bra, men det går det de andre her, tykker jeg. Ja. Det er vel så at det fattes lite grann. De har jo en kortere vei å åpne seg. Ja, det er ikke noen tvil om det. Han sliter meter for meter, og vi ikke har noe sånn at vi ikke har en stor utrengelse. Stor utrengelse! Alle er noen som har det godt. Ja, det er en god utrengelse. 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 Ola Fredriksen går nå ikke. Ja. Hopper her i sikkerhet og vei. Her er mest fra Køntet, og vi skal ha en sitte her på Lundestaden i Erfeng. Og da skal vi ha en sitte her. Som er sterkt i vinner, Olav Køntet. Og vi skal ha en sitte her. Hopper her da. Kjent i Lundestaden. Og vi skal ha en sitte her. Det er bra forstånd, så spenn på. Ja. Kan jeg gjøre noe? Nei. Ja, sier ikke for mye. Bra, men på knapp, vil jeg vilje si. Ok, men her kommer Olav! Og vi nå kommer frem, så er det to runder igjen.
heller, tror jag. Nej. Men, hon har greppet, det har hon, men... Minsta lilla är det, hon får inte bromsa för tidigt här. På nedre del her, en gang på de siste meterne i junior, og vinneren junior-tøtt er på den ene stærkål. Ja, det er det! Så kan det räcka.
men jeg tror ikke han slipper fra seg det der nå. Nei, jeg tror ikke det heller, men jeg tror ikke det er så mye som det gjelder. Full kontroll på denne A-finalen. Det ble ikke så spennende som vi trodde det lå til. For da setter man litt av denne sikker å ha fikk. Ja. Det vi gratis til dag. Vi skal starte andre stråken. Nei, ikke det. Thank you.
tid på, og Stian kommer til å gå om det, så tykk er det en minutter! Stian Hauga har alltid noe på lur. Ja, og jeg tror man hører det nu også. Stå tilbake litt. Det en bra spenning helt til siste meter. Det skal det ha. Ja, og Rune Isvold og Terje taler om det andre opp, og det gjør de jo aldri. Thank you.
2, Morten Bergerud! 406, Stian Hansenger! Ja, ja. Han har avslutat den här att få lite
Sportsbanen 28. september 2013, Gunnar. Så er det. Det er bare å trekke ned og være med på den avslutningen der nede. Hvor det sjokker er over, og vi har mye avslutning der nede. Vi takker alle tusen der inne på programmet. Vi takker for at vi kommer tilbake på Sarpata. Kjøp helt hjem, ha fortsatt en fin lørdag ettermiddag. Takk for oss.